President, jeg må få rette en takk til interpellanten for å ta opp et tema som både i tid og tematisk er veldig viktig. Det er et viktig tema både geopolitisk og sikkerhetspolitisk, samtidig som vi, når vi drar inn Svalbard lokalsamfunnet, også kommer helt ned på lokalpolitikk og næringspolitikk i en sånn debatt. Arktis er det stedet der vi enklest konkretiserer klimautfordringen, samtidig som vi der også står nærmest paradokset om at utfordringer også gir muligheter. Det er litt av bakgrunnen for at jeg synes dette er en veldig riktig og viktig interpellasjon. Og hvilke muligheter har man i Arktis? Jeg skal ikke dra opp alle de meldingene som har vært. Det har vært rett redegjort for det her. Det er, forskning er en viktig del av hverdagen i Svalbard-samfunnet, og forskningsinnsatsen kan man på mange måter øke. Vi har også meldinger som har sagt at vi ikke er flinke nok å utnytte den forskningsinfrastrukturen som allerede er til stede der oppe. Det er altså muligheter å forske mer. Sist var det vist gjennom Riksrevisjonen sin gjennomgang av den aktiviteten, og vi behandlet vel det her i Stortinget i fjor høst, president. Så til lokalsamfunnet, president. Som medlem av næringskomiteen så treffer de ofte representanter fra lokalstyret som er ute og jobber næringspolitisk for lokalsamfunnet sitt. De har presentert strategier for reiseliv, de har presentert næringsstrategier for oss, de har presentert en ny havnestrategi, de ser fremover, de ser de utfordringer som vi diskuterer her. Lokalpolitisk vil jeg derfor nevne, president, her at det er et aktivt samfunn, og jeg opplever dem som både fremoverlent og offensiv i forhold til de utfordringene som dras frem. Når vi fremover skal få en Svalbard-melding, som statsråden, president, gledelig meldte her, så tror jeg også vi skal passe på å engasjere dem i en del av den jobben. De gjør mye riktig. Vi møter dem, de skaper allianser. Jeg registrerer at lokalstyret har inngått samarbeidsavtaler med Mo Industripark, for at man der finner et miljø som hjelper dem å tenke industrielt fremover. Reiselivsaktørene på Svalbard har utarbeidet strategi for hvordan de skal jobbe med de store. De er blant de dyktigste i norsk reiseliv til å utnytte et lokomotiv som Hurtigruta i forhold til å skape et kvalitativt godt reiseliv, et markedsrettet reiseliv og et reiseliv man kan tjene penger på. Det er altså et næringsliv og et lokalstyre der oppe som er veldig, veldig bra. Fra regjeringen sitt arbeid så skal vi også nevne endringen som man gjorde i Svalbard-miljøloven for å gi lokalstyret større arealer, større selvråderett over arealene der oppe, for å kunne tenke videre, tenke nyere og på den måten ta større grep om egen hverdag. Avslutningsvis, president, så vil jeg igjen takke interpellanten for denne muligheten. Jeg tror det er viktig nå, i den situasjonen Svalbard-samfunnet er nå, er det viktig at vi får disse debattene også i Stortinget. Det tror jeg også de setter pris på i nord. Og så vil jeg igjen uttrykke glede for at det blir en Svalbard-melding. Jeg tror få ting er riktigere å gjøre akkurat nå enn det.